Mit der Wasser? Nei, kan ikke du la meg der da? Så vi dropper på forskjellige steder, eller? Ja, der var jeg marka, rød. Ja. Hva er greit, sjef? Oi, Captain. For da har vi litt sjanse til å kanskje få tak i en pistol her. Shotgun. Jeg vil spå crossbow, shotgun og pistol. Oi. Det det som er regelen. Er det lov med airdrop på, eller? Nei, airdrop er ikke lov. Fuck. Det er jo ikke pistol, shotgun eller crossbow i den. Nei, ja, hvis du sveiser det sammen, så får du en AVM. Ja, da sveiser det sammen. Ja, men da, du får en AVM bare av en crossbow da, det er jeg ganske sikker på. Ja, det er nok power i hvert fall. Ja, den er så OP, så det... Da tar du svære jævlen her, jeg. Det gjorde sjefen også. Jeg tror jeg nok pistoler lille oss inn i her, altså. Nei, jeg kaller det jo så P18. Jeg vil ha den der ACP-en. Ja, det skulle du ha hatt, ja. Nei! Kan vi... Nei, jeg har fått AR-suppressor først jeg fant. Jeg har fått AR. Det er gris, ass. Nei, jeg har fått AR. Jeg fant kompensator. Ja, det er ikke lov å bruke. Ta med suppressor og ingen andre på den, ass. Fy faen. Ja, det må du gjøre. Du burde egentlig bare legge den ut i skaven et sted. For jeg får ingen luta når de dreper deg, eller... Hvis det skjer. De merker hvis du har plukket. Du sier at jeg skal dappe, er det du sier? Det kan skje, sier jeg. Hvilken pistol er best, da? Den med ACP-kuler synes jeg er best. Hvis du skal gå etter hvem som er best sånn statistisk liksom, så er det jo... Så er det jo revolveren som er den råeste. Ja, det er den som gjør mest damage. Men jeg har ikke finnet en eneste pistol eller noe åpne enda. Men så er det lettere å spraye med den. Det ligger en revolver i det bygget til høyre her borte. En pistol her er. Et annet sted. Hvordan pistol er det hos deg? Jeg husker faen ikke hva jeg så her. Du har pistol, den er min. Det er pistolen i huset der. Det ligger en ACP her inne, Kjetil. Ja, la meg ta den da. Wii! Det skal du få lov til. Se på den revolveren her da. Du kan treffe folk med revolveren da. Trenger vi å se den med greia? Hva ligger den der? Jeg fikk den, jeg. Tulla. Det der er minimillimeter, det der. Ja, det er ikke den som ligger her nå, nei. Nei, den du la ned, da er 9mm. Ja, trenger du sikte og ekstende meg, eller så ligger du her? Nei, jeg trenger. Tror du det er folk borti de husene her borte, eller? Det er ingen. Ta med ekstende kvikter meg. Nei, ta med ASP-kula hvis dere finner. Ja. Jeg bruker 9mm i tilfelle jeg finner P18, så... Det blir heller hvis vi overlever, tenker jeg. Vi var inne en gang med Pistol Only før. Da spilte vi Hitman Challenge. Ja. Det er no armor og pistol. Og helst silencer. Ja, og helst silencer. Ikke noe hjelm heller. Silencer er deilig. Mhm. Og så skal man gå i den der slips... Ja. T-skjorta. Eller skjorta. Det ringer regler her, ja. Ja. Like. Hvis jeg hadde spilt Hitman Challenge nå, så er det jævlig greit, for personen min er skalla. Det var det største huset jeg tror, ass. Fy faen. Det er to stykker da, din pikk. Her ligger det faen meg en sånn, ja. En M16. Ja, det var synd da. Ja, du kan bare se på den da. Ja, jeg liker å se på den, ja. Jeg trenger sikk. Det er folk i huset mitt her, jo. Hva mye skudd du har? Var det steg ikke til? Ja. Se det da. Bra drev til folk, vet du. Ding ding, knock. Åh, level 3 vest. Åh, en hjelm. Det er lov med granater og sånt, eller? Ja. Ja, det er lov. Killeren, da. Selvfølgelig. Killeren. Og min åpne. Marschette. Ja. Faen. Han er i andre etasjen der oppe. Hvor er det der? Hva er det der oppe, da? Jeg har ikke finnet shotgun i gang igjen, jeg, så... Jeg fant akkurat en saug, da. Åh, nice. Han hoppa ut! Hva da? Happen! Se, Kjetil, da! Finner seg noe, vet du. Er shotgun! Kjetil er faen meg beast, ass! Se! Åh, 4 ganger og sånt. Åh, hvor mye bra det var her, da. Åh, faen, jeg er silencer.
Han hadde jo 200 kuler til pistolen min, da. Jeg fant noe... Kjetil, skulle du løpe opp på byen, eller? Og da fant jeg et double barrel. Thank the lord. Kjetil? Trenger du mer aspekker, eller? Ja, ja, ja. Nei, jeg trenger ikke det nå. Han har 200 guler, jo. Nei, nei, jeg vet. Da dropper jeg, da. La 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 la. Er du så dårlig? Er du bare her inne? Ja, jeg sto her inne for jeg skrev en melding. Ah. Men vi løper og dreper denne byen. Ja. Jeg er på vei! Porsinka! Porsinka? Jopp. Nå skal vi på porsinka. Nå skal vi på porsinka. Jeg skal tro. Her er døren oppe. Ja, det kan være han som luta der nede. Eller, da burde han hatt bedre ting, eller? Ja, han liksom har sjekket alle disse husene, så. Ja. Kan denne teammates han som har lutet her oppe, da? Siden han var jo ikke alene. Ja. Han har ikke sjekket dette lille huset her. Level 3 backpack. Level 2 backpack. Ja, jeg droppet det. Jeg kommer en motorsykkel etter der, for jeg er så jævlig langt bak. Gutter. Ja, la oss. Ja, jeg tror... Ja, det... Hvorfor det? Han skal på trening, tror jeg. Ja, stemmer det. Han skal trene hardt, ja. Okay, her er det shotgun, da, uten kuler. Ja, det hadde vært den her, for de hadde tatt kulene. Ia, ia, ha. Det er en level 1 vest her, hvis ingen har vest, eller noen mangler vest. Ja. Det er nesten verdt å lute huset, hvis du skal leite etter et spesielt ting. Sånn. Her ligger det 45 ACP-kuler, jeg tar den. Tar du med ut, eller? Du trenger? Jeg skulle jo hatt... jeg regner med at det kan ligge noen chokes her, eller noe. Ja. Ja, choke har jeg på meg, hvis noen trenger. Jeg trenger. Oh, ja. Her er det to level 2 hester. I lager, eller sånn. Jeg kunne gjerne tatt en av de. Masse folk der i byen her. Det er fighter. Fuck, så ligger det en VSS her og greier. Ta synd, da. Gutta, jeg helst det som pistol. Nei, gutta. Skulle nesten tro det. Det gjør sikkert ikke mye mer damage. Nei, faen sant. Her ligger det mini. Du trenger revolver ammo, eller? Ja, og så har jeg extended quick draw mag til pistol. If someone need, jeg får ikke brukt det på revolver, vet du. Suppressor handgun, vet du. Du er fighter her, da. Ser den her, tror jeg. Han da. Jeg sikter etter pistolen min, hvis noen har det. Folk har hatt sikte på pistolen min, ja. Og hvis vi skal vinne etter, må vi jo ha så jævlig flaks med zona. Her, du skal ha 45 ACP? Ja, takk. Takk, takk. Trenger du extended quick draw mag, eller? Nei, jeg trenger bare sikte. Ja, det er det. Ba, ba, ba. Er det folk inne i byen, da? Skal vi gå og drepe dem? Her, eller? Jeg har vært inne i kirka. Det er jo å se til P18 fortsatt, ja. Det er så vanskelig å finne. Ja, det... Det er den pistolen jeg har lyst på. Hva faen, det var jævlig der, ja. Jeg sto bare inn til et jævlig og prøvde å gå, ja, men det gikk ikke. Jeg ligger det mini 14 da, gutter. Ja, den da. Er ikke det crossbow, da? Jo, like dårlig. M16, jo. Ja, snakk om crossbow. Er den trenger bullet loops? Ja. Jeg trenger bullet loops. Jeg har det der, en av dere i hvert fall. Oi, oh, er det noen av dere som blir skyttet imot? Nei, det er rett ved meg. Det er rett ved meg i hvert fall. Trenger noen 262, ammo. Tror du det er noen som... Her ligger en shotgun da, hvis noen trenger en shotgun. Det er mye lenger bort i byen. Gå for dem, eller? Jeg er på vei allerede, ja. Jeg hører det. Det er en hus her, tror jeg. Hva er det med neste hus igjen? Er det ikke høyre? Merker den dødt, da. Å fy, det var farlig nærmest jeg ble drept av den der zonen, da. Nei, jeg stoler ikke på zonen. De er her! De er på meg, inni huset her.
Jeg skjønner det at jeg skal ha skikkelig syk fight om å... ...i dette gamet, for jeg finner bare first aid kit, da, og... ...bra hjelp eller sånn. Fuck! Jeg har kjøyt en med crossbow, nå hadde det, det vel to eller tre ves, og han dabba ikke. Da tror jeg du bare bomma. Nei, han flinsja. Han står helt, Han er oppe i underdarsen her, han er oppe rett foran meg. I rommet foran meg. Jeg kommer inn. Ja, jeg vet ikke om han stikk... Åh, han hadde en teammate nede jo! RIP! Han løp ut av bygget, ut til venstre. Og det er et lang rage, åh, oh, vi vann! Faen, han hadde kommet inn en teammate. Hva er du han er oppe, eller er det han som hoppet ut? Det var vel han som hoppet ut. Ja, det hadde vært det. Det er en daven her, i hvert fall. Åh! Nei! Er han oppe her? Sebastian, pass på at det kan være en til. Oppe. Jeg er så redd, jeg vet ikke om han bleia. Kanskje han er på taket? Åh, han er inne her! Nei! Fy faen! Det kommer sikkert denne her nå. Det er en til igjen. Ja, jeg tror det er han jeg var med. Jeg vet ikke om han bleia da. Nei, det var han som kom inn der som drepte meg. Jeg er utenfor. Det var han som kom inn sist der som drepte meg, Happy. Ja, da har jeg ikke peiling. Det var som ble loot. Er det det som du er for dette huset her? Jeg er utenfor. Åh, han er mini. Ja, ok. Er det ingen av dere som har P18? Jævlig. Her, han er her. Han er nordist, nordist. Han er bak det lille huset med blått tak. Ja, det er blått. Åh, åh, faen. Jeg tar den pistolen nå. Nice. Dere blir for lett. Jeg er uenlig av level 2 hjelmen hans, da. Trenger en større seng. Jeg er over et dot, det er et takt, det trengte jeg litt. Ja, jeg er jo flige med redot. Jeg trenger bullet loops og en quiver, jeg, så... Jeg er bullet loops, jeg droppet deg på andre uten her, jeg. Jeg tar bullet loops, jeg. Ja, det skal du bare opp, da. Jeg trenger et ekstra liv, jeg. Jeg går i revive Tobias nå, jeg. Donerer deg, kjenner vi litt. Hvordan er vi for det sikeren? Her er bullet loops, inni her, Sebastian. Ja, kom igjen. Er det vel tre hjelm, ferding der, da? Åh, det er et eller annet under... Mus, da. Ja. Nei, da kunne vi hoppe, da. Ikke tull, da. Da kunne det være energy over, så ble det deadshot. Pain, eller? Jeg har masse. Jeg har 8 energidrikker. Slutt å tull, da. Oi, du, slutt å tull, da! Men da, skal vi se. Du kan få altså, 2 av den, da. Men hvor snill du er da, Kjetil! Ja, få hjelmen din da. Bytte? Neida, jeg finner vel en ny en her borte, eller en annen. Skal jeg til bytte da? Neida. For meg. Ei, blanke messing. Det er one-shot i huet med en kar uansett, om det var level 1 eller level 2. Åh, oh, yes, deilig den her skal. Nei, jeg setter ikke på noe min. Nei, hey, jeg skal ligge der. Øy! Øy, å fy faen. Nå har jeg nesten trappet deg. Nei, det var heal, da. Jeg skjønte det. Det er level 2 hjelm her, Kjetil. Kommer, så hvis jeg ikke finner den her, da. Nå var det lute her, da. Nå var det lute om det lå en level 2 vest og level 2 hjelm. Er det det huset her, ja? Det huset er i andre etasjen. Nei, den var ikke ute på... Ah, den var her. Den fine level 2 hjelmen, da. Veldig fin. Det er den jo ikke. Skal vi gå på tak her? Nei, det er kanskje ikke viktig når jeg pitter på det. Skal vi gå på mer kills? Det blir kanskje litt vanskelig. Er ikke dette et menneske? Jeg tar 2. Gjennom altså da. Det var litt sånn James Bond, altså. Ah, hva er mission impossible, da? La la la. Jeg gleder meg til endgame, jeg, når jeg dreper den siste. Med pistol, 2-tap, killing. Ja. Det var det jeg gjorde på han først, eller han jeg drepte. Eller jeg skjøt kanskje 3, men jeg traff 2 ganger.
Jeg vet ikke om jeg traff et bodyshot da. På en blod da, akkurat har skjøt noen kan ha vært her. Jeg tror jeg traff en to ganger rett i oss. Ok, hva er det? Skal vi gå inn da? Vi er jo chilleren i zona. Gi det da. Da julen kommer, la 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 la. Let's break it down. Det står en bil i garasjen lengst nordvest-ish. Hvis vi må et lite stykke til neste zone. Folkens sokker, hvor er sokka? I'm a stealth motherfucker. Light etter P18 til meg. Jeg gir ikke å lute mer. Jeg finner det nå. Bytter du det mot crossbow da, eller? Ja. Du gjør det? Ja. Da skal jeg lete. Ja. Da. Men derfor tar du ut litt, da. Da kan jeg finne en crossbow da. Her er det ut her. Her borte er det ikke lukket som er ute om. Det ligger en P18 her. Ja, hva er glass på? Hva er glass på? Det er helt drittig. Det er litt brus da, mens du løper. Kjæl! Ah, godt med det brus, altså. Det er fri i morgen, vet du. Deilig. Hvorfor er du fri i morgen? Det er sånn SES-barnebygreier vi skal jobbe, egentlig. Hva er det? Sånn er det drit. Det blir jo ikke noe jobbing, da. Det blir jo spilling. Ja. Eller pizza da, en grandiosa. Jeg bare spiste ut middag i dag da. Grandiosa. I dag? Det var elg. Elg. Oi. Med pizza under? Nei, det er fordi mamma lagde maten. Det var ikke jeg som lagde den, så. Du lager sikkert ikke mat, du bare varmer den, du. Varmer pizza da? Jeg lager mat da. Lager litt mat da. Energidrikk. Bare... Her er shotgun-kule, hvis noen ringer. I morgen blir det brått en pizza. Nei, jeg har det. Har du vært og spist på Momen den da? Jeg har vært der to ganger. God mat da. Med shotgun-kuler. Ja, det er fantastisk. Jeg var der på søndag. Jeg var der oppe på søndag. Ganske sent på søndag. Ja, det var ganske tidlig. Nei, chilleren mat det. Hva spiste du da? Burger ass. Isburgerdaken. Var burgeren god der? Ja, det var grei. Vi er fortsatt i sirkaren da, det er ganske heftig. Det var 28 igjen, ja. Fred. Men siden vi har shotgun, så burde vi vel egentlig ikke sitte i... Her. Det er alt for dårlig. Silencer til sniper. Get on. Det fant jeg av sta, ja. Er du enda tur, ass? Tror du det var? Nei, jeg gikk på do. Åja. Jeg møtte broren din i dag. Takk for deg. Jeg tror vi burde gå mer inn i byen igjen egentlig, siden vi har shotgun og pistoler. Ja, det er litt om du hadde sittet ute på jordet her. Ja, det er sant. Å, oh, å, oh, oh, oh. Faen, hvor fort folk dør i det matchen her nå. Ja. Det er sånn at disse matchene, så har folk derfor så jævlig fort. Det er fordi folk begynner å gå for kills, vet du. Ja, men... Hvis folk ser på det, så det er streamer og sånn, de går for kill, så da begynner folk å gjøre det, og så devler dem, og så... Akkurat nå er H1 i starten nå. Sakte, og så plutselig begynner alle å gå for kills, og så... Hva er huset her vi tar da? Er det noe favoritthus her? Ja. Alle? Ja, alle. Oi. Jeg synes det var veldig blått og fint, da. Nei. Skal lute litt mer, jeg. Bæææ! Kan komme på taket? Hvor er den igjen? Det er bort i... Skal du ha en crossbow, ass? Det er bra om man går på taket igjen. Du må gå på de husene i midten, høyre, ass. Høyre, høyre, høyre. Høyre? Ja, det taket der. Det? Ja, og så hopper du over til de andre taket. Han her luta, jeg gjorde ikke det. Han har jo smoked, ass. Den... Hva er det her, ja? Her midten får du ha, da. Er det sjokk hvis noen har røst på? Er det noen av dere som har lokket igjen den døra? Det er ikke noe dør på den. Eller... Den kan ha sprengt, da.
Ja, men lokka igjen den døra som Gansakrad gikk inn. Faen, det er jo suppressor til AR her og dritt, da. Det er fin, jeg også. Enda suppressor til sniper, suppressor SPM game. Mye bra det var her, da. Det var crossbow skudd, da. Vet ikke om det er en crossbow i nærheten, eller noen har. Ta med bolsa hvis du har plass. Ja, ta med bolsa. Nå skal jeg opp på taket her, da. Ja, men du kan få det ta med bolsa, var det ikke? Du har på bolsa, var det ikke det? Ja, fem bolt. Jeg hopper den her, Søra, så har jeg ikke gjort det da før, jeg. Har jeg på det? Ja, du ser det gjerne døret, hør du? Der. Ja. Her er det fire ganger jeg skal hoppe. Her er den pistolen din. Du fant den. Ja, jeg har den her. Eller jeg kan ikke blokke den opp, da. Nei, jeg kommer en tall. Ja, men jeg tror ikke. Trading for crossbow. Her er det. Det er folk på 240, løper ned opp i lia der. Stykke unna. Ser du at det er? Ja. Klar? Ja. Nok, deilig. Nei, crossbow ligger her. Den der da, det er vi får til oss. Neida. For ding ding. Du har ikke quiver på den, eller? Nå. 7 bolts. Eller fikk jeg gå på, eller? Nei, det ligger en til her. Du vet at bullet droppen er ikke så mye. Oi, jeg tok opp feil. Oi, jeg tok opp feil igjen. Jeg sier ikke dotten, jeg får gå inn i skyen der. Nei, jeg kommer inn til bolsa, jeg er rundt. Du sikter alltid litt for langt til venstre. Høyre på den her da. Jeg ga opp, jeg tror ikke jeg treffer de uansett, så... Nå skytter du tilbake på buset. Hva skytter du da? Det er Sebastian. Ja, det er meg. Jeg tror det var litt som ble skyttet på meg, jeg. Ja, jeg trodde det var den som skjøtte tilbake. Å, det ble skyttet på noen bak, da. Høyre på den her da. Full fight. Dere burde jo skyte på folk nå. Ja, jeg... Var det nær deg, eller var det... Det er blodet der. Åh, det var meg! Det må ha vært meg! Det var deg! Det var deg! Det må ha vært meg! Du, legg crossbowen din her. Nei, pila dine. Syke jævlig! Nei, bare legg ned vårt henne. Det må ha vært meg, det var akkurat perfekt. Ja, det var deg, det var ikke den andre skutten der. Eller, det var ingen som skjøyt samtidig. Ser jeg ikke, da. Hvor er den? Oppe på stein oppe i livet. Er det noe med treet oppe, tror jeg? Han må ha en myte andre... Åh! Ho! Hvor? Du har traff han her også. Hallo gutta. Hei. Skjer. Jeg kan anbefale taco pizza. Jeg kan anbefale alt der oppe, ja. Skjer. Ja, det... Kan anbefale han mannen, da. Tuleman er min nye homie. Han er skikkelig hyggelig, da. Nesten litt for hyggelig. Faren, jeg var den første som kjøpte taco-pizzaen. Ja. Ja, og så sa han det at, ellers så bare, sa han, jo, vent litt, og så bare gikk han bort til kjøleskapet, fant frem to sånne store brus, fire sånne dressinger, to chili og to remme, og så gikk han og lagde en stor kebab i pita, og så bare, her, du får dette gratis! Og se noen der da, vi hit. Jeg fikk en stor kebab i pita, to store bruser, og fire dressinger, fordi jeg var den første som hadde tatt på pita. Jeg treffet dem. Åh, kom bil, det går fullt av folket nå. Jeg fikk dritmyg rabatt der når vi var der for åpningsdagen i kjøptomat. Åh, ja, ja. Så satt den og fortalte faen meg hele livshistorien din, altså. Ja, ja. Åh! Alle planene sine for stedet hvis det gikk bra og sånn. Ja, ja. Litt av hit der. Ser du å se her da, treffer som bare søren jo. Og så er det ikke, jeg synes ikke det er så gære å gå inn på en geoshop og være der i 5 minutter og bli tilbudt jobb. Det ble jeg da. Ja, for han spurte om jeg hadde, skal jeg begynne med utkjøring? Og da ville han, hadde jo noen som kunne ta det. De var nærme, de som... Men han ville egentlig ha en... Åh, de er rett på dem også, ja. ...bodde her, som var lokalkjent liksom. Ja. Det er faen for noen arbeidstider da. Det er sikkert ikke så gjerne fett betalt. Nei, det er 60 grunner per utkjøring. Ja, ikke sant? Det er det han får. Ja, jeg vet. Han er rett bak her nå. Ja, veldig nærme. Taper liksom mer penger enn det han tjener på det. Men faen! Ja, jeg tror... Ja, det er kult. Ikke skyde noe før han... Jeg drept den. Det er ikke safe for neste da. Nei, vi får...
Paven, er du ferdig med Destiny? Nei. Det er raid i dag, da. Jeg vet. Men, jeg har ikke folk til å ha med på det, altså. Hæ, hvordan var det bom? Må man være med noe spesiell level? Ja, light. Hæ? Du spiller du Destiny, Søras? Ja. Hvem level er du da? Jeg tror jeg er 10. Nei, du må være level 20 og så må du ha sånn der light level. Hvor mye må man ha? Nei, 260 er det minste. Nei, jeg har 65. Og to bruker de 280. Det er folk i nærheten her, altså, for å slippe på. Du får med Olo, hva kan du ta raid etterpå? Hvis zona ender ut på jorda, ja, den ender ut på jorda. Da er vi fucked. Det er jo trist. Nei, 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 nei. Raider i dag. Ane, så har du lyst til å gjøre Destiny Raid. ML er ledet, og får sikkert med shoot også. ML blir med, han er 285 eller noe. Men han har ikke jobb. Nei. Nei, det var det da. Og Ruben har ikke liv. Fy faen, hvor slem det er. Jeg har fri mora, vet du, så det er innenfor. Hopper opp i lasteplanen for en natt. Fri, ja, ass. Hva er det da? Jeg gjemmer deg heller imellom, sammen med meg. Du har raidet hele natt, da. Kan, men oss to hjelper ikke så jævla mye, da. Jeg må være 6 stykker, så det blir vanskelig. Nå bare venter vi til de kommer fra byen. Nei, Shoot har en kompis, og vet jeg. Da er vi 5 da, hvis Emre blir med. Nei, han kommer nå, fra huset. Du Lasse kanskje ble med i kveld. Det heter faktisk rumpiser. Å faen, hvor mange var det da? Ja, sant. Si jeg nå, si det filet jeg ser, så er jeg klar. Hadde du lyst til å prøve dere MP-ligger, men jeg er ikke så jævla motivert til å spille CS nå. Har du spilt CS i dag, etter nye lydene? Jeg er skrudd av en gang. Har de lagt ut nye lyder? Det er helt... De la det først ut, så du kan skru det på i konsolen, da. Men det var jo... Det virket ikke som noen testet det, eller ga noe feedback på det, så de bare sendte ut en update der det ble skrudd på automatisk. Du kan fortsatt skru det av. Ja, kan du skru det av? Mhm. Ja. De har gjort det... De funker bra på Nuke, for du hører mye bedre, sånn... I hvert fall Nuke er jo så fucka på, du hører hvem etasje folk driver i. Happy Vans, nå ble du droppet alle de tingene dine, sånn... Nei, jeg har fått de. Det var ikke så mange kukkpiler. Jeg skjønner ikke droppen på den. Jeg kan ikke se kula, liksom. Skal bare si det rett på den, da. Du dropper, da? Nei, men jeg mente ikke de tingene, jeg mente klær, da. Ja, de tingene jeg droppet. Jeg tenkte å droppe sekten, for den er så ærlig svær. Ja, det er liksom det jeg mente, da. Sekten... Men det går ikke bra... Nei. Det var jo samme, ja. Ammo, vet du. Hutt og tull. Ja, pistolen. Det er folk borte i huset her borte. Ja, jeg ser det. Masse, det er helt full skål, tror jeg. Nei, 3 er det kanskje. Nei, det er 4. Så er jo du faen meg svart på dette spillet her, da. Hva er du så slem med fargen min? Jeg løper, jeg. Jeg vil inn i zonen, da. Ja, da. Jeg kommer til denne grunnen løper. Skal vi bare løpe og ta det huset der? Bare sett gønnene på og prøve å ta det? Greier det ikke. Jeg klarer det. Det er midt i sikkeren, da. Jeg ligger med utgrøs her. Hva er det folk som ser oss, Kjetil? Ja, bare dritt i det, bare løp. Ja, for jeg så noen på venstre siden av oss. Jeg er den som henger utenfor oss, lurker. Det er litt vilt at vi kom oss til det. Kom. Legg deg ved busskapet. Jeg var på vei, da. Ja, nice. Fy faen, og der løper noen. Klinger ned. Stå rolig, ja. Ja, jeg ser det. Sikker jeg noe, da. Det er helt jævlig. Ja, den busska til venstre der. Busk til venstre? Der. Den? Den, du legger ryggsekken din inn i den, sånn, så kan du se. Killer den, da. De der ble vipet hele dagen, da. Åh, så crafter han akkurat. Det er en rett øst for oss. Ja, det er to stykker. Det sitter to stykker der oppe, og en bak der til venstre. Vi er fortsatt innenfor. Det er ikke de, så de har rett til å pushe oss. Det der skjedde ikke. Jeg er ganske nærme dere, ass. Jeg klarer ikke å drepe noen pistol, man. Gutta, det var noen bak huset deres. Ja. Ble det han, da? Det er to der oppe. Det er 3 andre. Ja, altså, ok, vet du, det er 260 grader for meg, og så er det... En bak 3 der borte. 30 grader for dere, borte bak 3. De to som er øst overfor oss, heter det... Er de vi må ta ut. Ja. Jeg er ikke safe, jeg er ikke nærheten, Asif. Åh, det her er risky, ass. Åh, fy faen. Altså, løp. Bare run for it, og kom deg hit. Åh, fy faen. Åh, fy faen. Chattet, sa han.
Si her da, oppholder med Kjetil på nokker nokker. Tok du han der oppe eller han der soloen? Tok han ene der oppe. Ja, det er en til da, det er en til der. Bare oppe, det er oppholderen der, kom til det, oppholderen. Å for faen, for a play. Bak seg inn til venstre. Å, jeg bomba. Nei, ikke bomba, der, å, siste er til venstre. Siste er nede et eller annet sted. Det er ikke at du kan røste meg. Å, det er trygt. Trygt å røste meg her, ja. Han var nordvest. Ja, han var den veien der, et eller annet sted. Skal du ha pushet opp til huset eller noe? De er oppholdt. Har du ting å... Han er han andre veien. Hvor er han? Han er nordover. Jeg kommer her bak huset, kan du røste meg. Løp litt fortere, dude. Nå skyter jeg her, eller? Ja, du er utover. Okay. Det er riske, han tror jeg ser det herfra, men ok. Jeg vet ikke hvor han er. Hero fucks given. Han er mot nord et eller annet sted. Vi er fortsatt innenfor. Hvilket er det kit da? Ok, ja, ingen kits, altså. Der er jo... Har du ingen kits, eller? Ah. Det er masse kits. Å, vel, jeg så igjen til venstre der nå. Du, Happy Man, ser litt til venstre. Jeg var ganske sikker på at jeg så at han var i nærheten av en av de buskene der, eller? Få fra meg. Må være bak en av buskene. Hvor er den juden da? Han skjuter, eller? Boom. Han er til venstre, han er der borte. Ja, han er bak det treet der, da. Han er bak det treet, åh. Åh, jeg får en pick. Åh, kom igjen, bitch. Jeg dropper hjelmen min her, ta han. Jeg dropper hjelmen min der, headshot. Ja, nades, hvis du... Ja, det får ikke lurt. Vi må bare vente på at den kommer. Dette er sjukt, altså. Han pusset av, pusset. Oi, oi, oi! Å, fy! Vi er så gode, altså, herregud. Krise, altså. Det er krise. Vet du hva? Jeg lurer på hva som skjer. Jeg får Sebastian for andre kills når vi spiller vanlig, men med en gang vi spiller challenge, da dreper de oss med kill. Det er krise, altså. Det er vilt. Det burde ikke gå, altså. Nei. Tenk om man skal første person, eller tredje person nå? Tredje person, var det ikke? Jo, tredje. Jeg husker ikke. Jo, det var tredje person vi spilte nå. RIP. Åh, fedt.